Добрый день. Det er vel en mann stående inn i alternativet, over en står i alternativet, på tverren. Herbjørn har dette i noe mer, misser i det der, og så er det fire mann under den der, og det er Hansen i tørt. Det er Hansen som er han. Øyvind Hansen tør han her nå. Med Olsen, Herbjørn i det alternativet!